Jeg startet den der, startet videoen nå siden at det er, ja, jeg bare startet, men jeg skulle egentlig begynt den på begynnelsen, jeg skulle begynt det, men jeg har bare vært liksom her, så jeg har bare fått sånne vanlige trekkels. Det er bare sånne vanlige folk som bare har jeg drept, så det er ikke noe stort å se på. Så begynte jeg å streame nå, bare sånn gøy. Jeg trenger egentlig ikke minigun, jeg har alle de tingene jeg trenger. Watch them roll, watch them go. Yes. Trap, jeg elsker traps. Jeg vil trappe noen folk inne. Jeg vet ikke om vi bruker launchpad nå, jeg tror jeg bare sparer han egentlig. Han er ikke så veldig langt inn i ringen. Jeg vet aldri hva som kommer til å skjemme her. Han kommer sikkert til å gå hele veien tilbake, han kommer sikkert til å liksom gå hele veien tilbake en sånn her. Og så kommer han til å gå rundt her, og så rundt her, og så rundt her. Så kommer han til å sikkert stoppe i salty her, siden at ja, siden han glitcher seg alltid dertil. Jeg håper ikke er noen folk her da, sånn de ikke dør. Åh, hvorfor jeg ikke har snakket til de andre videoene mine, det er på noe at det er på noe at jeg har ikke, jeg har liksom bare begynt en sånn her, og så har jeg glemt å ta på lyd. Så, så har jeg bare snakket, og så ser jeg på YouTube-kanalen min, så bare faen ja. Og så, det er vel ikke en ting ting. Det er en ting som jeg sier hele tiden for å bare ha sånne, et eller annet sånne her morsomme ting for å si. Og da sier jeg oh my goodness, så det er litt annet. Det ser jeg. Så nå får du ikke bare gjøre. Oh my god. Nå, vet du da. What is leaking here? Nei. Oh la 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 la. Ja. Da. Hvor lenge nå da? Rett for meg, ja. Ja, jeg klarer å bygge opp her. Og så har jeg sykt dårlig våpen siden jeg har bare drept tre stykker, så ikke har måttet ha hatt noe våpen, så. Ja. Jeg kommer til å tape noe hvis jeg ikke dreper en av filmen med noen sykt bra våpen, eller i hvert fall litt bedre våpen enn jeg klarer. Grå børst, liksom. Oi, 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 oi. Der feiler jeg uten byggingen. Men det går så fint, så. Der ser jeg en fyr, men jeg gidder ikke gå for han. Han ser en jævlig dårlig inn da. Der er en crit. Yes. Jeg elsker en danser her. Din! Jeg
Hvor er folk da? Hvor er det folk? Det er bare 16 stykker her, jeg har 3 kills, liksom. Get the fuck. Oi, der var det, ja. Det der jeg merket, det er veldig fort. Hvordan liksom? Oh my god, det er nå ut da. Han traff hit. What? Kommer ikke hit da. Ja, der kommer jeg med 3 kill, så han kommer 1 kill, ja. Takk to av pipipai, takk to av pai, faktisk. Takk to av pai. Hva er det for, takk to av pai, men... Jeg tek to av pai. Faen, det tenker jeg ikke. Just justice, nå, come on. Nå skal jeg bare gjøre sånn, nå er dere igjen inn i mine, du lar ikke. Og så nå skal jeg bare trykke på en plass. La. Åh, jeg ble nærmest her. Oh my god, det er sånn. Jeg slår ned midt inn i en klump her nå. Watch them rolling, watch them go. Ååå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 å Jeg lander først her, jeg. Så kan han gå litt etterpå. Nei, Shit, det er bra for kroppen. Mye kjøler på kanalen. No, it is not. Nei. Ikke det. Hvis du lurer.
har jeg ikke med noen. Der er han. Jeg må treffe han en gang nå, jeg kan ikke bare ha jævlig dårlig, men jeg kan ikke bare ha det hele tiden. Bygge selvfølgelig med en planker. Jeg skal faktisk prøve no-scope han, så prøver hun her å spirrete meg opp til han. Jeg vet ikke hva, jeg bare tar de tingene her først. Han er jo rett der, men skjønner liksom ikke what is going on. Der oppe han. Ja, jeg skjønner deg. Jeg hadde spammet deg også. Oi, shit, jeg har gammet deg på sånn. Jeg er 69. Det var rett over hodet på han. Hvis du ikke så det. Nå prøver jeg kikke. Nå må jeg prøve én. Prøve én kikke. Og da gjør jeg sånn, og så gjør jeg. Nei. Kom opp da. Sånn, og så gjør jeg sånn. Hello. Nei. Mette. Jeg bommet. Slapp av. Worst quack. Pick litt mer da, kom igjen da. Pussycatten her, kuken her. Pussy ditt pussycat. Wow. Kom hit, jeg kan sy så masse. Der er han. Det er liksom. Hvorfor skyter han her? My God. Jeg bare gjør sånn. Ikke da, din lille rumpetis. Jeg venter deg. Oh my goodness. Ta bare snapperen. Jeg hadde vært for å ta han. Ikke du stolt av meg? Ja. Oi. Hvorfor ligger alt det ut der inne, liksom? Dette er jo lute hele Sotra, vet du. Nå bruker de gang etter gang, vet du. Ta ut denne her, og så sånn, og så sånn, da. Og så bruker jeg opp denne her. Det jeg synes er litt rart, er at hvis jeg kaster sånne her nede i hullet der nå, så bare... What? Hvis du kaster loot ned, så forsvinner lootet, så... Det er bare i rett. Og jeg kan plukke opp den her, nå er jo skyld.
Yes, mer snabba skudd. Nå får vi opp der. Yes. Jeg holdt på med han der sinnssykt lenge da. Vet du hva, jeg ler faktisk hvis det blir snappet nå. Hvis det blir snappet, da ler jeg så jæklig. No. Watch them rolling, watch them go. En av fjerde oppe. Måtte bare skyte for kødd. Der var det fyr, tror jeg. Ja, det er fjerde oppe. Altså bare sånn sinnssykt langt snipe. Det er en der oppe, og jeg tror det var en base først. Men det er ikke det. Alalala, der var en fyr. Kom frem på tuppen til meg. Jeg vet ikke om jeg vil bruke opp skuddene mine på han akkurat. På fyren der. En crate der, ja. Nei, jeg gidder ikke bruke skuddene mine på han fyren der. Oh. Han har gått ut av døren her borte, ja. Jeg har lyst på fight, men jeg har ikke lyst til å gå fra... Ja, jeg må egentlig gå ifra her nå, da. Det huset der har jeg glemt. Hva som ligger der? Snap skudd. Det trenger jeg. Helt sikkert tett i nesen jeg, da. Oh, shit. Jeg må ta på å lukke opp min kilde. Hvor skal jeg gå, da? Jeg legger på en tissemann. Hvordan finnes er det at du så vært her? Jeg vet ikke. Ja, jeg kan det. Ja, jeg kan se det, men nei, jeg er ikke med noen. Du skal høre meg. Jeg visste at jeg ikke skulle vekke herfra. Jeg får bare meldinger, så jeg bare tar oss for å gjøre en nei nok, sant? Hvis du må kunne gå på det. Da er en fjør, hvor var en fjør nå? Der da. Oh my goodness, no. What? Det var 9 stykker den? What? To what? Da var han dropp, ja. Jeg kommer til å dø, jeg kommer ikke til å vinne dette gamer. Ikke i verden jeg kommer til å vinne dette gamer. Hva er det her da?
Oj, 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 jag visste det, jag visste det, bra. Jag visste det. La la la, nu dör jag. Oh my god, jag visste det. Jag är klar. Hallå, titt. Hade hon titt. Åh oh, fan. Jag är klar med att kräka ass. In my ass. Ja, ja. Jag är klar. Vilka ska jag kolla på? Jag är klar. Skapnisse. Skapnisse i rumpen till tant och kugel. Det är 58. Det är egentligen har ett 58 där. Jag ska ta en skådunfyllna. Det var så väl. Jag sprider vingen där. Jag tränger pistol elimination. Ja. Jag har läst chatten. Du är nu, men ska vi känna dig? Då kan jag skriva kvar till landet, fort. Skriva kvar till landet. Jag bara landar i... shit, kvar till landet. Åh, kärlan bara så till. Jag känner inget tilt det där. Tilt det där typ på kanske. Kanske. Det är alltid tilt det. Det får vara lite kilt så bara dör jag. Åh, där. Yes. Jag vet, det är en väldig grej som ingen. Ikke pysen er faen, ikke. Hvis jeg ikke hopper der, så kan jeg ikke lande der heller. Så jag hoppar till det så höll landet till det alla. Det är helt till. Ja, och så är det själv sen ja. Det är ju bra det. Ah, nej. Jag
vieni c'è, veglia. Oh, che cazzo sta panna. Fanno me panna, vi. Teren. Teren. A fanno dai. 1 2 3. Bene. No. Oh, sono dead on. Tu muoia e gatli pore to la ni tiltida. Tilted, here I coming. Ok, cool, tu bisci in mono. Kro. Så ser det ut som en horrorfilm. Sån här jäkla valar som kommer och äter folk i röra. Äta långt. Hva er det hus skal lande på? Jeg tror jeg vil lande litt liknende. Får jag mig in här, så kommer jag gå in här. Så får jag hunt rifle. Det är det bästa utan att jag kunde ebba och hoppa. Oj, oh, shit, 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 oj, oh, ja. Kostade inte jag en... what? Så det är bara döv och något. Ja, jeg bryr meg, jeg. Skal ikke bruke en klar... Nei, jeg vet ikke... Åh... Jeg bryr meg ikke litt en gang. Jeg kan bare kino hvor de som helst deg. La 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 la. Så blir dere så mange fornøyd. Nå. Nå er det tre stykker som ser på. Yeah, I know.
Och du har skratt. Så typisk. Fan då. Och så hittade jag en gång där. Oj, shotgun. What? Jag prövde det, jag blev skiftet till pump där, men ja, ja. Försäkligt, men ja, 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 ta mig långt vid Tishmon. Jag vet inte, det är vägor. Kanske jeg vet jeg ikke. Og så kan ikke være med en annen, men hvis det ikke så kan vi sikkert gå på strøm eller noe sånt hvis du har lyst til det. Ja, kom bort med du. Han kom jækla langt til battlepassen da. Snus på en vekk nå. Vi tar ikke bus i morgen. Fire stykker som ser på. Ok, morgen og farme skal på, ja. Ja, morgen og farme skal på strømmes, så... Nå lander jeg ikke til det, nå lander jeg... Lander... feil. Det er faktisk sinnssykt irriterende når du går i det der råttende eller noe sånt greier der. Så får du den lyden når du løper bare den lyd. Sånn der sexy. Nei, vet du nå. Pussycat, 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 pussycat. Oi. Det var ikke med vilje. Ser du noen hacker? Ser du det da? Han er hacker? Ja. Jeg vet faktisk hvor den creator er inne i det. En annen creator her borte, ass. Jeg har jo en jord, sant? Og så hacker jeg. Shield Ocean. Oi, oi, der var den fyr. Oh. Hva er det? Åja.
No. Den här höjer mig. Vad är detta? Den höjer. Så. Jag syns det hör en fyr, men det är på så det är 24 här, så det är lite rart. Nu hör jag han. Där är han. Visst att det funkar. Så bara finna han. Han drapte begge to, ja. Ja. Det är ju sinnssykt, liksom... Vad jag skulle säga nu? Nej, jag glömde det. I do a noob skin now. Oj. Tjena, så leva. Jag ska få slå ner här. Akkurat uppe där. Men ta ett bus imorgon. Du kan se rätt under kjolorna. Oj. Ding. Jag kan lite trick sig. Gör sån här. Och så gör du sån. Och så, nej, gå för titt. Då landar jag bara här då. Och så tar jag bara i. Visst att det funkar. Nej, vill du? Nej! Jag ska prova för att den är lite bedre än att dö. Dö i hvert fall. Nej, kik. Gå fuck. Nej, du. Yes.
Vet ikke, jeg orker ikke mer. Nei, nei, sitt! Åja. Jeg må rømme her bra. Hvorfor er det ikke lett der? Jeg tror flere ikke lett her. Jeg rømmer her fra deg. Rømmene til Pleasant. Pleasant. Hvis den ikke Møller Kre kan følge etter meg. Oi. Ah! No. Hvordan legger jeg fra nå da? Oh my god, denne. Nei, jeg gidder ikke å spille mer.